Ren ammoniakk en løsning som kan bidra til å redusere verdens avhengighet av fossilt brennstoff. Og Yara, som en av verdens største ammoniakkaktører, kan bidra til denne reisen inn I hydrogenøkonomien. Ren ammoniakk det mest egnede drivstoffalternativet for shippingindustrien og en lovende energibærer. Det også nøkkelen til å utvikle den rene hydrogenøkonomien. Grønn ammoniakk det gjør det mulig å produsere fossilfri gjødsel. Det igjen gjør at vi kan redusere klimafotavtrykket for matvareproduksjonen. For å drive frem disse banebryterprosjektene og finne nye vekstmuligheter, etablerte Yara nylig vekstenheten Yara Clean Ammonia. Verden trenger en rask overgang til rent drivstoff. I Japan, Australia, Nederland, USA og ikke minst Norge jobber Yara Clean Ammonia for å avkarbonisere og skape en grønn fremtid for shippingindustrien, for kraftproduksjon og for matvareindustrien.